Bakke Gustad. Hvor lenge den ut mot Kvikstad? Innlegget på første fra Kvikstad, og da blir det litt klapp opp av, og en kjempemulighet for Arnstad, men han blæser den mot Sørkildflå. Leken, teknikere, drar seg inn i bånden. Sørkildflå får den avsluttet fra 18-19 meter, og meter eller to. Husker jo Magnus Påvel og var jo sportsjef. Skal vi ta med oss den her først, og kaste hurtig det mot Bakke Gustad, og så drar han den like utenfor. Mister han kontrollen på den, ja, gratismulighet igjen. Broholm og Tinn. Vi lar han ikke gå fra seg. Marius Broholm får en sånn her sånn. Her av Vanslik nummer 21, drar seg rundt det. Kommer han inn i 16 litt skrått på Steinkjærkanten. Ja, får han avsluttet og plukker den Sander Tangvik. Går det nå da når Tevelde har forlatt klubben? På lengste der da, så er vi like langt. Flagget ned, og det står 1-1 nede. Midtstopper Kjesbu, tror jeg. Det er det Busuku, det er det, vet du. Inn i midten sentralt er det avslutninga mot fra Neshorn. Spiller de seg fint igjennom og spiller vekk avslutningen fra svenske Nesholm. Går rett på av August. Fantastisk sesong laget til Horneland. Gresset Hollen, og så stiller de det til ordentlig for seg selv. Da holdt det snappet opp. Den har med seg Oliver Holden, bruker en ekstra touch. Der er Morgan Arnstad, så er det vinket offside da. De bruker for lang tid der de spiller to. Kvikstad nå da, på 20 meter. Finn Holden, her sparker den mot Holte da. Meteren utenfor den fra Garcia. Da med seg Solheim Dahl. Legger den over på venstre. Finn en Bakke Gaustad! Og denne gangen så er flagget ned, og da er hjemmelag. Inn i 16 og Holden. Avslutningen rett i Garcia for en ny mulighet. En liten lekker detalj det der fra Oliver Holden. Du får dagens prestasjon så langt. Der da, Magnus Holte. Den der må du omsette bedre. Skal vi ta med oss den her først nå da, Broholm. Får han en ny stor mulighet der, Holte. Sett den mer tid. Forlenger den ut til Lasse Kvikstad. Nå innlegger på første da. Den snapper vel Gressetvold til slutt. Han får kontroll på han, Steinkjær. Innlegget fra Kjesbu. To touch fra Busuku. Avslutningen rett på Tangvik. Må gi en rettur, og den er Volland våkent med på dermed. På skåringslista igjen i dag. Fire mål så langt nå da. Solheim Dahl drar seg fri. Avslutningen fra 25 meter cirka går like ut. Til Arnstad, avslutningsforsøket da. Den blæsen langt utenfor Morgan Arnstad. Lidskott drar den luke der. Oliver Olden, han er i stor form om dagen. Avslutningen fra Holte går rett i Steinkjær-blokka. Fart fremover nå. Ok, Gustav. På hjørnet av 16 til Holte da, så går avslutningen rett på gresset for Kvikstad. Inn på første til Arnstad, så treffer han vel via venstrefoten på høyre. Der er Solheim Dahl, beklager. Da er det Holte igjen som får en stor mulighet. Bakke Gustav drar seg rundt og der på en touch. Bakke Gustav holder den inn i spillet, klarer det akkurat. Går i bakken, og så er det ingenting fra dommer Høge. Holden igjen. Elegant liten detalj igjen av Oliver Holden. Avslutningen derimot, den går via en Steinkjær. Da får den en gratis mulighet her i hjemmelagets nummer 23. Og den tar den godt bare på Oliver Holden. Holdspilt. De er i stand til å skape trøbbel, det vet vi. Nye lekkere detaljer fra Broholm. Avslutningen, den går vel med. Blir det Holden? Ja, oppover. Det blir Kvikstad, som jeg sa da. Frisparket, det går et par meter utenfor den. Back, nummer 19. Sørkildflåde, en lekker liten detalj. Drar seg rundt og inn i 16, så får han et helt stokk av bena der. Mathias Sørkildflåde drar seg delvis fri, i hvert fall svensken. Lekker stikker mot Sørkildflå nå da, og så snapper Sander Tangvik den inn i halvdelen. Går inn i 16 og kommer seg rundt to Steinkjær-spillere. Oliver Holden har passningen til Holte, går i bakken. Blir ingenting ut av Sørvik, venstrebakken. Kom inn her for noen minutter siden. For lenge den til Holden skal få dagens tredje nå da, Oliver Holden. Gjør ikke seg nok poeng hjemmelaget nå. Broholm, og det er 5-2. Vi får en scoring til i kveld, og gjør vi. Det er Marius Broholm med si andre for kvelden. En fin liten detalj der, Steinkjær-spissen. Full fart fremover nå. Skal vi få en 5-3-scoring på tampen her da. Avslutningen fra Saksøg, derimot en innhør være gode muligheter for det mot et medlemslag som er, får vi et, da vi får faktisk et rødt kort her nå på tampen, ikke vi da.